Ok, det er snakk om parallelle linjer. Og nå er det papir og blyant, i motsetning til dataskjerm. Hva vil det si å ha en linje som er parallell til denne linjen her? Jeg har kalt det for A. Og hvordan kan jeg konstruere det med passer? Litt sånn kladd først, hjelpefigur, bare for å vise. En parallell linje, jeg vil ha den her oppe en plass. Ikke noe bestemt avstand til linja A. Den skal gå omtrent her. Først 90 grader opp. Deretter 90 grader bort. Når det er to sånne 90 graders vinkler, så må den nye linja bort her. Hvis vi kaller den for B da, for eksempel, så må den være parallell med A. Det er 90 grader der og 90 grader der. Med symbol så skriver vi noe sånn. Linje A er parallell med B. Så. Det er en måte. Her er to måter. Den andre skal jeg vise veldig kjapt. Hvis jeg har, så kan jeg kalle den for C da. Jeg kan lage 90 grader opp der. Så. Konstruere med passer. Og så kan jeg lage 90 grader opp en annen plass på den linja. Og så kan jeg sette av med passeren samme avstand opp på begge de to linjene her. Eller stråler blir det nå, faktisk. Opp her. For eksempel 4 cm der, 4 cm der. Og så slår linjen gjennom der. Kan den kalle for det. Da må C være parallell med det. Altså, da må disse to være parallelle. Det er to måter å konstruere på med passer, altså. Du kan gå først 90 grader opp og 90 grader bort. Enten fra høyre her eller fra venstre der, det går for det samme. Eller du kan lage to normale linjer opp, to 90 grader opp, og så sette av samme avstanden på deg. Og det var det. Nå skal jeg vise her borte hvordan du gjør med passer. Her skal jeg altså konstruere en parallell linje til A i et tilfeldig avstand fra A. Ok, da bare finner vi en eller annen plass langs linjen her. Skal gjøre det på samme måten som jeg viste her. 90 grader opp og 90 grader bort. Først 90 grader her. Sånn. Begge sider. Og sett kryss her oppe. Og så velger vi et punkt på den linjen her, siden det ikke skulle være bestemt avstand nå mellom de to linjene. Bare velger vi et punkt, jeg kan bruke det samme som her, like greit. Og så er det 90 grader bort. Og det gjør du nøyaktig på samme måte som før. Hvis det er lettere å lage 90 grader oppover, så vrir du arket. Det er ikke verre enn det. Sånn. Og der. Sånn. Konstruert 90 grader. Du kan gjøre det samme her oppe. Med den metoden som ligner litt. Det var den samme som jeg viste her. To normale linjer opp. For eksempel der og der. Bare å sette i gang. Sånn. Der. Og så her. Og nå ser vi, og var ikke helt lang nok den linja ut her, til å få det punktet her borte som jeg skal sette passerspissen i. Da må jeg forlenge ut her. Det er veldig viktig at du gjør. Sånn. Da har jeg to normale linjer, som det heter, opp fra den første linjen min. Og så
setter jeg av samme avstanden på begge to. Hvis for eksempel avstanden her skulle være 5 cm, da er det å måle opp 5 cm passeråpning, at med linealen, sånn, og så sette av det begge plasser. Der. Og der. Og så linje over. Så det er de to måtene å konstruere parallell linje på. Enten 90 grader opp og 90 grader bort. Sånn som her. Eller to 90 grader vinkler rett opp. Og så sette av samme avstand. Og det var det.